Okay, so a surprise to all the Norwegians. We had a meeting a few weeks ago and the executive committee was like, Anders, you're going to speak in Norwegian because you're more enthusiastic in Norwegian. So I was like, okay, fine, we'll do that. So we're actually going to change, for the only meeting this weekend, we're going to change the language. In honor of you Norwegians, it's your home country after all. So what we're going to do now, we're going to pass out this, whatever you call it, you put in your ears. So all of you who don't understand Norwegian, or North Norwegian, or who wants translation in general, just raise up your hands and they will hand out those to you momentarily. No, not for you. So, I hope it's not because my English is so bad, but I chose to believe that explanation from the board. So we just wait a few minutes while they are handing those out. So put your hands high up now, so you can receive one. I also sat up last night, I'm not going to tell you what the time was, until a few hours before breakfast, translating my PowerPoint back into English. So it's easier for the translator. So it will be maybe a bit confusing because I will speak in Norwegian, but most of my slides are in English because there are some quotations. And it's very hard for a translator to translate quotations while I'm speaking as fast as I usually do. I will try to restrain myself. Still anyone who needs one of those translational devices? No? Perfect. Okay, let's change language. Mye bedre. Skal vi se hvis vi får opp sliden her. Kanskje jeg skal... Ok. Det der må jeg trykke før det kommer opp, eller? Å, det var vel, ok. Titelen som veldig straks skal stå på skjermen er Helsemisjonsarbeid. Hva ligger egentlig i ordet? Det var en fryd, hele helgen så langt har det vært en fryd for meg å høre både Peter Landless og David Williams snakke om de her temaene som faktisk jeg skal touche inn på nå. Spesielt David Williams sitt siste møte. Det var nesten som en sånn anerkjennelse at jeg er på rett spor. Så nå har jeg fått mye mer selvtillit på det temaet. Det temaet jeg brenner veldig mye for, fordi at som titelen sier, helsemisjonsarbeid, hva betyr det? Det er et spørsmål som jeg har tenkt mye på de siste årene, og som jeg har forandret fullstendig syn på. Det gjør jeg jo støtt og stadig. Ja, han synes det er litt forvirrende, for jeg mener kanskje en ting den ene dagen og en annen ting neste, men det er ikke fordi at jeg ikke vet hva jeg mener, det er fordi at jeg alltid prøver å forandre og tilpasse når jeg lærer noe nytt. Så hva er helsemisjonsarbeid? Min utfordring står tilbake noen år, og nå har dere kanskje hørt alle den jeg snakket om her på ledersamling i fjor høst. Min utfordring er at sånn som jeg har forstått ordet før, det passer ikke med sånn som ordet brukes i både Bibelen og Elmart. Nå brukes jo ikke ordet i Bibelen, men i de sammenhengene der det begrepet kommer igjen. For mitt syn av meg, hva er det adventistene har av helse? Hva er helsebudskapet vårt? Hva er helsemisjonsarbeid? Hva er det vi er kalt spesielt til å gjøre innenfor helse? Og da tanken din har vært, jo, vi er kalt til å drive institusjoner. Vi er kalt til å drive folkeopplysning på helse. Vi skal lage kurbad og sykehus og holde expoer, dele bøker, litteratur, hjelpe folk å ha en bedre helse. Og jeg har tenkt mye på det der, ja, det er jo fascinerende, og jeg ser virkelig at det var skikkelig radikalt da det kom på 1800-tallet, og i dag er det ikke så radikalt lenger. Resten av samfunnet har måttet catche opp, både på det vi gjør på institusjoner og det vi underviser. Og da har jeg tenkt liksom at helsemisjonsarbeid, det er litt utdatert. Det virker ikke som at det er det som teller i 2017 i Norge. Og jeg prøvde å finne ut, hva er det som er så viktig med den måten vi skal jobbe på i dag? Kan det være at mitt begrep om hva helsebudskapet er for snevert? Og det er jo et ledende spørsmål, for det er jo det som er tilfellet. Alt for snevert. Virker ikke den. Må jeg skru den på? Ja. Jeg blir glad når David Williams tok opp Jesaja 58. Det er et skikkelig bra kapittel. Mange sier jo at Åpenbaringen 14, Åpenbaringen 14, 3 engelsk budskap, det er adventistkapitlet over alle adventistkapitler i Bibelen. Men min påstand er at det er mer adventisme i det kapitlet der. Og jeg tror det er en god grunn til at Ellen White har sitert så mye fra det.
Det noe veldig viktig, noe flott her. Og min intro til det jeg skal snakke om kommer til å være det budskapet opp mot adventistkirka sin forståelse av sine helsemisjonsbudskap. Det som fascinerende med Jesaja 58, det at nesten alle adventister har hørt slutten på kapitlet. De er stolt av det. Jeg kan bare lese det med en gang. De siste versene av kapitlet, liksom, det er identiteten til adventistkirka. Dine gamle ruiner skal bygges opp igjen. Du skal gjenreise grunnmurer fra eldgamle slekter. Jeg hører liksom Jens få sin stemme i bakgrunnen når jeg leser det. Du skal kalles den som murer igjen revner. Den som setter stand veier så folk kan bo der. Om du slutter å tråkke på sabbaten og gjør som du vil min hellige dag, men kalles sabbaten en lyst, og Herrens hellige dag er verdig. Om du holder den i ære og ikke går dine egne veier, gjør som du vil og taler tomme ord, da skal du ha din lyst i Herren. Jeg lar deg da i overhøydene i landet og spise av arven etter Jakob, din far. For Herrens munn har talt. Veldig flott tekst. Og som adventister så tolker vi på en måte det her. Det handler om ruiner som skal bygges opp igjen. Hull i muren som skal mures igjen. Det er adventistkirka sin jobb med å finne fram gamle sannheter som har vært tapt, ikke sant? Sånn som sabbaten, sånn som de dødes tilstand. Ting som på de middelalderen forsvant ut av kristen lære. Det har vi gjenoppdaget. Vi til og med gjenoppdaget kosten fra Edens hage, og vi er stolt over det. Vi finner igjen de gamle sannheter som har blitt borte, og så bygger opp igjen bygningen som har vært tapt, og så holder vi sabbat, og så går det oss vel, og så gjør vi Guds jobb, og så kommer han igjen, og hele bakgrunnen. Og mange, meg selv inkludert, tenkte at det er de tekstene som gjør Jesaja 58 så ekstraordinær. Men sannheten er at det er de 11 versene før som gjør Jesaja 58 viktig. Fordi det er kombinasjonen av de to konseptene som er det som gjør Jesaja 58 vakkert og komplett. Og min påstand er at Jesaja 58 er det aller beste kapitlet i Bibelen for å definere hva er helsemisjonsarbeid. Bare leser vi første landteksten herfra. Hva skal komme før i adventistkirkene? Hva må skje i våre liv som personer, enkeltindivider og menighet og organisasjon før vi kan komme og få oppfylt de versene her? Hvor må vi først? Jo, dette er det vi skal ha gjort som menighet først. Dette er fasen jeg har valgt. Å løse urettferdige lenker, sprenge bånd i åk, sette undertrykte fri, bryte hvert åkestykker, dele ditt brød med sultne, la hjelpeløse og hjemløse komme i hus. Du skal se til den nakne og kle ham. Du skal ikke stå ryggen til dine egne. Da, legg merke til at det er to verser. Det her skal du gjøre, bla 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 bla, og så kommer løftene. Når adventistkirka gjør så, da skal lyset bryte fram for deg som morgenrøden. Og så videre. Da skal du kalle Herren skal svare. Om du gir av ditt eget til den sultne i vers 10, og selv metter den som lider nød, da skal ditt lys gå opp i mørket. Din natt skal bli som høylys dag. Og da skal du bli den menighet som bygger opp igjen ruiner, som er neste vers, som holder sabbat. Men det viktigste er at Sydadventistkirka gjør den rette fasen. Og når jeg begynte å få høre, eller det var et par bøker jeg leste for 4 år siden, så fikk meg til å begynne å tenke nytt. Så måtte jeg måtte snu hele måten jeg så på adventistidentitet, adventistdoktrine. Fordi at jeg oppdaget plutselig et veldig sånn stort diskrepans, et skille mellom der vi er som enighet, det vi fokuserer på, og det jeg føler Bibelen fokuserer på som er aller viktigst. Da lurte jeg hvor er problemet? Er det min forståelse, eller er det menigheten sin virksomhet, eller er det Bibelen som er feil? Og det leder meg på en interessant ferd. Og det var spesielt en bok av Dave Fiedler som fikk meg til å tenke, for han gikk helt tilbake til begynnelsen av Sydadventistkirkens historie. Hva fokuserte de første adventistene på når det gjaldt helsemisjon? Og det her med å gå i historien er utrolig nyttig, og jeg er veldig glad i det. Jeg tenkte på her, når jeg forberedte her, nesten alle taler jeg har holdt de siste par årene, så har jeg en sånn historiedel. En historie fra Bibelen, historie fra gamle dager, eller historie fra pionerer. Jeg er veldig glad i historie. Altså i et annet liv, et liv der jeg ikke hadde vært liksom pastor og lege og ambulansekusk og sektleder. I et annet liv så ville jeg vært historiker og arkeolog. Men dere som synes historie kjedelig, skal jeg prøve å motvise dere. Adventisthistorien. Vi må innom Kellogg, som blir nevnt her tidligere i dag. Og de fleste av dere har sikkert hørt Kellogg.
Både fordi at han oppfant peanøttsmør og cornflakes, men også fordi at han var en pioner innenfor måten adventistkirka skulle komme til å drive helsearbeid på. Veldig fascinerende skikkelse, som sa og skrev mye interessant, og som var virkelig stor for noe, og som ikke fantes konfliktsky, fikk gjort ting. Selvfølgelig vi vet jo også at han kom i konflikt med kirka og endte med å forlate kirka. Og det er jo en trist sluttkapittel i hans historie. Men størstedelen av livet til Kellogg var preget av mye godt. Ellen White beskriver han som en sann omvendt. Han var tross alt adoptert av Ellen og James, vokste opp hjemme. Ellen White betalte medisinstudiet for han. Han var en fantastisk person som brant for menighet, brant for misjon, brant for helsebudskap, brant for evangeliet, brant for de trenges budskap, hele pakken. Brant også for misjon, selv om han aldri hadde tid til det. Det sies at hans misjon det var å sykle i ring mens han leste. Han hadde en bok eller et blad her. Men han tok seg tid til det likevel. Ok, så for å snakke litt om Kellogg. Veldig fascinerende skikkelse. Så i 1893 så arrangerte Syvendags adventistkirka en generalkonferanse i USA. Og der skulle han komme og ha 4 møter eller 3 møter. Han endte opp med å ha 8. Folk krevde mer. Og det han talte om på det møtet er utrolig radikalt. Både for adventister da og adventister i dag. Og man merker når man leser historien rundt her, at det er noe som ikke stemmer. Det har vært konflikter i løpet av de ukene her generalkonferansen varte. Det har vært krangling. Fordi at møtene hans ble forsøkt sensurert. Eller, det er vanskelig å si om man skal kalle det sensur eller ikke. Alle møter som ble holdt på generalkonferansen ble trykt og gitt ut i menighetsbladet. Og det skjedde også i 1893. Alle møter bortsett fra Kellogg sine. Vi vet ikke hvorfor. Kellogg velger å bruke penger selv på å gi et eget blad og trykke sine møter, så folk som ikke var til stede kunne lese det. Han sier at årsaken til at generalkonferansen ikke trykte hans møter var pengemangel. Det er vanskelig å tro at pengemangel skulle føre til at du kunne bare trykke, altså du måtte sløyfe 3 sider av bladet eller noe sånt. Så vi vet ikke. Mulig har det en konflikt, mulig var det pengeproblemer, det er vanskelig å si, det er ikke noen kilder på det. Men når vi leser møtene til Kellogg, så er det ikke vanskelig å forstå hvorfor mange kanskje er støtt. Han er ikke en som går forsiktig i gangen. Han tråkker på tær, sier han mener. Ja. Man kunne snakke mye om det her, så bare ta noen få eksempler før vi hopper videre i helsemisjonsarbeidet. Det er fordi at det han sier er utrolig passende for litt årsaken til hvorfor vi er der i dag som kristne, som adventister. Årsaken til hvorfor vi fokuserer på helsemisjon i dag på den måten vi gjør det. For det kan se ut som at det skjedde et skille rundt den tida her, der kirka og Kellogg begynte å gå hver sin vei. Fordi man var uenige om hvordan man skulle drive denne misjonen. Så vi må nevne noen eksempler før vi går videre og prøver å definere hva betyr helsemisjonsarbeid. Det som er interessant var Kellogg brant for å gjøre med Battle Creek i nærområdet. David Williams nevnte jo i dag masse av det prosjektet han holdt i Chicago. Det var senere. Men aller først var han interessert i Battle Creek byen. De skulle gjøre masse flott for byen. Og Kellogg hadde fått det for seg at de skulle lage barnehjem. Fordi det var så mange foreldreløse barn i adventistkirka. Og i Battle Creek generelt, men spesielt var det adventistbarn. Husk på dødeligheten var høy på denne tiden, det var mange barn som var foreldreløse. Og Kellogg var frustrert at kirka som menighet tok seg av dem. De ble på en måte overlatt seg selv. Menigheten hadde jo viktigere ting å gjøre, som Kellogg sier. De skulle misjonere hele verden. De kunne ikke ta seg av sine egne. Så du merker at han har litt sånn stikk i siden til kirka. Han føler liksom at kirka ser så langt fremover at de ikke ser det som rett foran. Behovene til menneskene i sin egen menighet. Og Ellen White, hun sier, yes, Kellogg, du skal lage et barnehjem. Ikke bare sier hun det. Hun skriver her at mens hun var i Petoskey, så snakket hun med Kellogg, som var sjefslegen, om å starte et barnehjem for barna i Battle Creek. Og så legger jeg merke til hva Ellen White sier nå i siste setning her. Ellen White sier at det var akkurat det som behøvdes blant oss som et folk. Og at i virksomheter som disse, som barnehjem, så er vi langt bak andre menigheter. Ikke bare mener Ellen White at menigheter bør satse på å lage barnehjem, men at vi var langt bak andre menigheter. Vi burde vært enda lenger frem. Og det er interessant med tanke på at som kirke så har vi vært veldig fokusert på å få teorien med 3 engler ut
Altså, mitt inntrykk har vært nesten å nevne Frelsesarmeen, det en fornærmelse, fordi at vi skal ikke bli som Frelsesarmeen. De har sin type oppgaver fra Gud, og så har vi våre oppgaver som å spre helsebudskapet, spre de 3 englers budskap. Men hva sier Ellen White? Jo, hun sier, det akkurat det som trengs blant oss som et folk. Fokusere på barnehjemsarbeid. Og vi langt bak. Så hva gjør Kellogg? Ellen White støtter meg. Nå skal vi lage barnehjem. Det skrives om det i bladene. Det blir en stor pengeinnsamling, og alle menigheter i USA oppfordres å betale inn penger for å få lage et barnehjem i Back Creek. 10 år, det kommer ingen penger. Ingen av søskene hadde lyst til å bruke penger på det her. Ikke menigheter engang som organisasjon ville gi penger til Kellogg for å bygge barnehjem. Enda Ellen White hadde sagt at de skulle det. Og Kellogg blir frustrert. Og da historien det at det har gått 2 år siden prosjektet startet, og ikke en krone kommet inn. Og så kommer det en enke på døra som ikke er adventist. På døra hans på sanatoriet eller kurbad i Battle Creek. Og så sier hun til ham, mannen min døde, masse penger. Har du noen prosjekter? Ja, jeg har jo et barnehjem som vi sliter å bygge. Ja, hvor mye penger mangler du? Jeg mangler alt. Ja, hvor mye trenger du? Og så fremst snakker om $2,000 eller 20,000 eller hva som send bort med en sjekk i morgen. Så fikk han dobbelt så mye penger som han trengte. Av en person som ikke var adventist. Og så kommer han her på generalkonferansen i 1893 til de ledende brødre, ikke sant? Som har sine fokus, og som, og her forresten bare nevnt dere noen litt sånn skuranbygd, skulle ha alle fine saker. Skal det være, så skal det være. Det er Haskell Home. Ikke adventist Haskell, men også en ikke-adventist familie som heter det samme som den berømte Haskell. Og så sier Kellogg det her da. Og det jo, han skal jo komme med pekefingeren her. Først nevner han en White-sitatet fra 2 år siden, og så sier han, vi har barnehjemsbygningen nesten ferdigstilt, men ikke ved midler som noen 7-dagsadventist framskaffet. Ikke en eneste dollar som har gått inn i den bygningen ble innhentet eller framskaffet av 7-dagsadventistkirken. Det, altså barnehjemmet, The Haskell Home, vil stå som et skammens monument for oss så lenge vi eksisterer som et folk. Fordi vi måtte vente på at en fremmed kom til oss i stedet for å tilby et hjem til den fremmede. Så Kellogg tolker denne opplevelsen at det kom en utenfra av penger, og ingen adventist hadde lyst til å prioritere det, som en irettesettelse fra Gud. Og derfor sier han da at dette barnehjemmet kommer til å stå som et skammens monument. Dessverre stod det jo ikke lenge, for det brant jo i 1909, men minnet er det fortsatt. Nå skjønner dere, dette sporet Kellogg inne på. Og nå, da han går videre i de her møtene sine, og begynner han å snakke om hva de driver med Back Creek, hva slags virksomhet gjør han og hans medhjelpere, og hva gjør adventistkirken ellers. Og litt sånn konklusjonen hans, så skjønner vi at det spenning i lufta her. Så Kellogg sier i samme tale, hvordan kan vi forvente at Herren kommer til å bruke oss i arbeidet med å belyse hele verden, når vi ikke engang kan vise at vi er like gode som andre i saker som gjelder alminnelig menneskelighet? Altså, kjære søsken, dere brenner for å redde verden. Dere brenner for å få evangeliet ut. Dere bruker så mye penger på å sende folk til Europa og overalt, og trykke blader og holde møtesteder av bibelstudier. Men det alminnelige menneskelighet, altså de kristne plikten vi har å hjelpe vår neste, det forsømmes. Det skulle kommet først. Og det er den konfrontasjonen han har. Så han sier, ikke bare er vi dårligere som kristne vi burde vært, men vi er faktisk dårligere på området enn folk som ikke er kristne. Og det synes han er flaut. For som kristne, når vi tror på Jesus og den personen Jesus var, så skulle dette vært det som vi var mest ivrig på av alt vi drev med. Og sier videre, en grunn til at folk ser ned på oss er at de aldri har hørt at 7-dagsadventister noen gang har gjort noe i retning av veldedighet. Har verden noen gang hørt om oss som et folk spesielt interessert i velferd til enken, den foreldreløse, den syke og trengende? Vi har ikke slikt omdømme i verden. Hvem er det som har slikt omdømme av kirkesamfunnene? Salvation Army, Frelsesarmeen, de har slikt omdømme. Det er ikke vi. Og Kellogg bare, altså, han har en lengsel. Jeg skulle så ønske at vi var berømt som folk. For at folk tenkte, adventister, det er de som bryr seg så utrolig mye
om de rundt seg. De som ikke har det bra, de fattige, de som sliter med sykdom, de som er deprimert, syriske flyktninger, rusmisbrukere, prostituerte. Altså, at Adventistkirken var kjent som blant de fremste som brant for å hjelpe mennesker i nød. Jeg skulle så ønske vi hadde det omdømmet. Det omdømmet som tross alt Jesus hadde på sin tid, og ikke det omdømmet vi har. Så går han videre. Jeg snakker med et annet morsomt prosjekt. Og jeg tar ikke med det eksempelet fordi jeg mener at vi nødvendigvis skal ha barnehjem i Norge, og at vi skal gjøre det nesten han snakker om her. Dette er eksempler. Altså mye av det de drev på med dekkes jo i dag av statlig virksomhet. Men det er jo likevel mange behov som vi som enhet kan være med å dekke, og det snakker jo David Williams veldig mye om tidligere i dag. Han hadde opprettet noe som heter Christian Help Bands. Veldig morsomt prosjekt. Jeg humrer litt når jeg leser det, for det er så enkelt, men likevel så effektivt. Den delte alle de ansatte på sanatoriet og dem som var lokalmenigheter inn i grupper på 9 stykker. Og hver gruppe skulle ha en leder, en bibelarbeider, en sykepleier, og så 6 unge folk, altså 3 unge menn, 3 unge kvinner som skulle hjelpe til med fysiske arbeidsoppgaver. Og så, hva skulle de gruppen gjøre? Jo, de skulle gå dør til dør i Battle Creek og spørre, trenger dere hjelp til noe? Er det noen som er syk her? Trenger hjelp til å hogge ved? Og kommer du deg ikke ut? Trappa for høy? Skal vi støtte deg? Kommer du ikke til butikken? Skal vi kjøpe en vare til deg? Trenger hjelp til noe? Vet du noe i nærmere noen som sliter? Vet du noen som trenger en hjelpende hånd? Og så trenger noen å snakke med? Og så trenger noen å lese for dem? De gikk sånn rundt og spurte, hva trenger dere, folkens? Vi har lyst å være med på å dekke behovene her i lokalområdet. Så det gjorde de. Og hva slags type ting gjorde de? Forkynne 3 englers budskap, dele traktater og sånn. Nei, ikke at det er galt det. Og de som kjenner vet at det er jo kjempegira å snakke om profeti av 3 englers budskap, så jeg setter ikke noe mot hverandre. Jeg er veldig glad i adventbudskapet, men jeg er også veldig opptatt av det her, som jeg føler noe som vi har glemt litt som kirke. Det er parentes slutt. Så, hva gjorde de her gruppene da? Rapporten etter de første 3 ukene var, det er denne type oppgaver vi hjelper folk til i lokalmiljøet vårt. Vi hjalp en enke til å leie ut rom i huset, så kunne få en biinntekt. Vi hjalp folk til sykehuset. Vi skaffet klær. Vi hjalp en å finne arbeid. Vi vasket huset til en som var syk. Vi pleide syke hjemme, leste høyt fra Bibelen. Vi delte ut lesestoff. Sånne kokebøker og bøker om drager og så litt av hvert. Vi hentet medisiner på apoteket. Vi skaffet variert og sunn mat. Vi hogget ved. Vi ga bort hjemmestrikket votter og lester. Veldig enkelt. Det var noe opptatt av. Ingenting var for lite. Ingenting var for lite verdt. Om vi bare kan dekke noen behov, så har vi gjort noe bra. Og etter 3 uker i Kellogg så hadde de 40 familier å se til. De var ikke lenger nok folk. De måtte slutte å gå på døren. De var for mange å hjelpe. Og så spørsmålet. Ja, skal vi som menighet drive med dette arbeidet? Det er jo uendelig mye med behov rundt omkring. Vi vil alltid dekke det. Gjør vi noe godt, altså i den store sammenheng? Gjør vi en forskjell? Fremmer vi budskap om Jesus og så videre? Sprer evangeliet ved det her? Rapport fra en av sykepleierne som var med på det her. Hun sa, i løpet av min foregående 2 års erfaring som sykepleier ved Kurbadet, har jeg ikke hatt noe arbeid med resultater som jeg var så godt fornøyd med som det her frivillige arbeidet som vi gjør her i den byen. De opplevde det ekstremt meningsfullt. Ekstremt meningsfullt. Hva sier Ellen White om denne type arbeid som Kellogg drev på med? Igjen og igjen har Herren vist meg hvilken type arbeid som kirka i Battle Creek og alle andre kirker i verden skal gjøre. Helsemisjonsarbeidere gjør den jobben som lenge har vært forsømt. En jobb som Gud har gitt kirka i Battle Creek. Så jeg kan si ganske rett ut. Kirka har forsømt en type jobb, og Kellogg og hans medhjelpere har gjort det i stedet. Herren har påvirket Kellogg og hans medhjelpere til å gjøre det arbeidet som tilhører kirken, og som var tilbudt kirken å gjøre, men som kirken takket nei til, valgte å ikke akseptere, eller ikke ta imot. Si det rett ut. Kellogg og co. gjør det arbeidet som Battle Creek Syddagsbaptistmenighet var ment å skulle gjøre. Dette arbeidet som kirken har unnlatt å gjøre, kirken kan ikke ha framgang
inntil de har begynt å gjøre denne jobben overalt de kommer. Så dette nøkkel til framgang i lokalmenighetene. Det den type arbeid Kellogg gjør med The Christian Help Bands. Og det andre han gjør, for det mange flere prosjekter enn det, barnehjem og alt det der. Kelloggs arbeid det som gjør at kirken vokser. Kirken blir fylt av iver, fylt av entusiasme, fylt av liv. Menighetene, synodaltidsmenighetene, kan ikke vokse og ha framgang før vi tar fatt på den type arbeid som Kellogg og medhjelpere driver på. Og jeg måtte jo bare jeg smilte, jeg hadde lyst til å si amen, halleluja, når David Williams talte, og brukte lignelsen fra Matteus 25 om søvn og geitene. For det brukte Kellogg også for over 100 år siden når han talte adventistene. Og Kellogg var nok litt skarpere enn både jeg og David Williams tør å være. Men det interessant hvordan Kellogg anvender den lignelsen. La oss høre hva han taler til de ledende brødre. Når vi kommer for dom, vil ikke testspørsmålet være: forkynte du den tredje engels budskap? Ga du bibelstudier? Men ga du mat til den sultne, kledde den nakne, og så videre. Fordi dette grunnleggende ting, mens det andre saker som naturlig vokser ut av å gjøre disse grunnleggende tingene. Det viktig å forkynne den tredje engels budskap? Ja. Men hvis ikke vi har gjort det grunnleggende, så jeg vet ikke om jeg tør å formulere det. Jeg kan ikke si at det ikke er viktig med tredje engels budskap, for det fortsatt viktig. Dere skjønner poenget. Hva kommer først for Jesus? Hva det mest essensielle, basale og grunnleggende som vi som kristne skal drive med? Mat til den sultne, kled den nakne. Det det dommen kommer til å handle om. Ikke hvor dyktig vi var å stå og tale og forkynne tredje engels budskap, men hvor mye vi brydde oss om å gjøre livet enklere og livet et bedre sted å være for de menneskene som rundt oss. Jesus sa jo at slik skal deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise deres far i himmelen. Vi blitt bedt som adventister og kristne å la lyset vårt skinne for verden. Men da kommer vi fort inn på det konseptet med å kaste perler for svin. Fordi at vi kan gjøre veldig mye godt som godt i våre øyne og i Guds øyne, som verden ikke er i stand til å sette pris på, for de forstår det ikke. De vet ikke hvorfor det er godt å forkynne tredje engels budskap. Men hva slags type gjerninger kan vi som kristne gjøre, som også ikke-kristne kan glede seg over og synes er bra? Hva slags type oppgave? Jo, det er jo de her tingene vi snakker om i Jesaja 58. Mate den sultne, klær den nakne. Den type arbeid som alle mennesker kan si, yes, det her er bra. Så hva Jesus sier er at når vi skal la lyset vårt skinne for mennesker, så må vi gjøre det sånn på en sånn måte at de gjerningene vi gjør får ikke-kristne til å prise Gud. Og det gjør det ikke-kristne. De sier at se på adventistene. Se hvor mye godt det er med folk rundt seg. Det er de gode gjerningene vi gjør for andre mennesker som gjør at de der ute ser Jesus i oss. Så da må det være en plass, gjerne kombinert med forkynnelse og adventbudskap. Men det må være først. Og som jeg nevnte i stad, så har Ellen White sagt masse om Jesaja 58, og jeg valgte noen av de aller beste sitatene hennes, for hun er virkelig på sporet. Hva sier Ellen White om Jesaja 58? Jo, se over historien til livet ditt. Hvor mange mennesker du vil signe med midlene dine? Hør på Ellen White. Det er ikke ofte hun sier les dette kapitlet. Så mye som hun nevner i Jesaja 58, så er det nesten som hun sier at vet du hva? Alle adventister må lære her utenat. Altså om du bare får rive ut en side i Bibelen og resten må kastes, så må du få med deg Jesaja 58. Igjen og igjen sier hun ting som vennligst les det 58. kapitlet i Jesaja. Hvorfor? For det er nøkkelen til adventistkirkens suksess. For det kapitlet viser hvordan helsemisjonsarbeid, det praktiske arbeidet for å bedre tilværelsen for mennesker, hvordan det kombineres med forkynnelsen. Og hvordan de to sammen, to greiner, evangeliets venstre og høyre hånd, får kirka fremover. Vennligst les det 58. kapitlet i Jesaja. Har du løsnet båndet, det ondskapens bånd? Har du fjernet det tunge åket? La de undertrykte gå fri, brytt hvert åk. Har du gitt brød til den sultne? Og har du gitt de som ikke har hjemløse til fattige? Har du latt dem komme inn i huset ditt? Har du kledd den nakne? Hvis du har vært rik i disse gode gjerningene, og sier det rett ut, det er først når du har disse gode gjerningene,
at du kan gjøre krav på løftet i Isaiah 58 om å la lyset gå fram for deg, og bygge opp murer, ruiner, og mur igjen mur, og holde sabbat og alt sånt. Det først når du har vært rik i disse gode gjerningene. Og jeg liker ikke å si det, men når jeg ser på min egen type kristendom, og sånn som menigheter, som jeg opplever så forskjønner vi det her veldig. Det ikke viktig nok for oss. Og den irettesettelse til meg selv, ikke til dere, men til oss som folk. Jeg føler ikke vi helt her, eller hva det vi skal være. Det ikke denne type arbeid som når vi har strategiplanleggingsmøter i kirken og hva skal vi gjøre neste halvår? Jo, springe ut i gaten og finne folk som trenger hjelp. Det ikke der vi Og jeg føler av og til det litt sånn, og det trist å si det, men jeg føler faktisk av og til at holdningen vår sånn at hvis ikke det vi gjør direkte fører til en økning i dåpsstatistikken, eller hvis ikke vi kan skrive under et tall på at så mange nye folk har hørt om Jesus denne måneden, så det ikke vits å gjøre det. Nesten som at det ikke er verdifullt nok i seg selv å gjøre gode gjerninger, hvis vi ikke samtidig får forkynt. Artister som klarer å snakke, og det bra det vel, så deler det Jesus har gjort for oss. Men veldig mange ganger så er den forkynnelsen enda sterkere om vi bare gjør. Og så får vi heller vente på at folk kommer til oss. Og jeg føler at vi har sånn frykt for å bare gjøre det gode, uten samtidig å gjøre forkynnelsen. Vi skal liksom alltid finne en måte å blande dem. Vi kan blande dem med å gjøre den ene en gang og den andre en annen dag. Vi må tørre som folk å sette i gang med. Du skal investere masse prosjekter, penger og tid og ressurser i prosjekter som alene skal gjøre nærmiljøet vårt det bedre sted å være. Og så må vi klare å gjøre livet lettere for noen der ute. Og det er det eneste vi oppnår. Når vi ikke stiller oss det eneste spørsmål om Jesus, så skal det likevel regnes som en suksess. Og jeg føler at vi som kirke ikke helt tør å tenke sånn. Vi er så redd for å bli som Frelsesarmeen, som ikke er godt nok. Og jeg føler at det gjelder i dag, og tydeligvis følte Kellogg at det gjaldt i 1893 også. Så det er liksom det sånn bakteppet her. Vi er liksom kanskje ikke der vi skal være. Hør på rådet til Ellen White. Jeg er jo mange år etterpå, og ikke for andre mening på det. 1904. Finn ut hva de fattige og lidende trenger. Kartlegg behovene i byen din, i området rundt kirka det. Hva trenger folk? Og så, i kjærlighet og mykhet, hjelp dem til mot og håp og tillit ved å dele med dem de gode ting som Gud har gitt deg. Da vil du gjøre det arbeidet som Gud ønsker du skal gjøre. Akkurat det arbeidet som Gud ønsker du skal gjøre. Det er når du dekker behov. Det holder. Fordi Jesus vet jo at når vi gjør den type arbeid, så kommer det noe annet ut av det. Vi får anledning og mulighet til å dele evangeliet. Folk vil se noe godt i oss. De vil bli nysgjerrig. De vil ønske å vite hva som driver den der gruppa av mennesker som uten å få noe igjen for det, bare går ut og dekker behov. Sånn som Jesus gjorde. Han helbreder og lindrer og nød mange ganger uten å forkynne samtidig. Ikke før, under eller etterpå. Hør på det han sier her. Hvil ikke for å ha brutt hvert åk. Det er ikke mulig for deg å forskjønne den type arbeid og fortsatt avlyde Gud. Jeg kan ikke sterkt nok oppfordre alle menighetsmedlemmer. Det velgjørende arbeidet som er i Jesaja kapittel 58 er akkurat den type arbeid som Gud krever av sin menighet i denne tid. Hva er sannheten for vår tid? Jesaja 58. Ikke den delen av sabbaten nødvendigvis, men det med å gå fjerne bånd, ondskapens bånd, lette på åkene til folk, klær de nakne, hjelpe flyktninger. Det er den type arbeid som Gud krever av sin menighet akkurat nå. Fantastisk. Og denne har jeg med bare til ære for Torben Bergland, som har vært litt opptatt av kanskje vi skal satse litt på barnehagevirksomhet. Vi begynte jo skolearbeid fordi vi ville påvirke barna, men nå sendes jo barna i våre samfunn til skolen allerede i ettårsalder, og blir på en måte da påvirket i sine mest sårbare og viktige år av en sekulær organisasjon, i stedet for kanskje vi kunne bidra noe her og så videre. Og da vil jeg bare vise det her sitatet fra Ellen White, der hun sier at fedreløse og mødreløse barn kastes inn i armene på kirka. Og Kristus sier til oss, hans etterfølgere, ta disse barna, oppdra dem for meg, og dere skal få deres lønn. Så det er viktige greier der.
Jens Relevant. Arbeidet som den store lærer gjorde sammen. Det arbeidet som den store læreren gjorde med sine disipler, sammen med sine disipler, eksempler som vi skal følge i vår helsemisjonsarbeid. Og hva var det de gjorde? De gikk ut og helbreda, lindra, brukte pengene til å hjelpe folk som ikke hadde det bra. Drev onde ånder og litt av hvert. Når de skulle ut, det var liksom, det er det vi skal gjøre som kirke. Det er bare ved, og legg merke til det ordet her som er puttet inn, det er bare med en uselvisk interesse for de som er i nød, at vi kan gi en praktisk demonstrasjon av evangeliets sannhet. En uselvisk interesse, det vil si at når vi går ut, så må ingen få inntrykk av at vi ønsker å gjøre godt for å få dem inn i menigheten, eller for at vi skal komme tilbake til oss og spørre om hva vi tror på. Det er livsfarlig. Det er kun når folk får inntrykk av at vi gjør det bare for at vi har lyst. Vi har så lyst at folk skal ha det bedre. Det er da vi har en praktisk demonstrasjon av evangeliet. Så det farligste vi som kirke kan gjøre, er å gi det falske inntrykket at vi er mest opptatt av at de skal bli kristne adventister. Men vi må lære oss en holdning som Jesus hadde, at det vi brenner for, er å gjøre livet lettere for folk, og det alene er godt nok for oss. Den holdningen lengter Jesus å se i sin menighet. Det er godt nok å bare lindre. Folk må se at det er en uselvisk interesse for at folk skal ha det bedre, ikke for at vi skal baktanke, få dem inn i flokken vår. Kjempefint om de vil det også, for det er jo det aller beste for dem. Men det er godt nok også vi bare går ut og lindrer lokalmiljøet, for det vil også ha resultater. Gjør helsemisjonsarbeid, sier Ellen White. Slik vil du vinne adgang til folkets hjerter. Og veien vil bli forberedt for en mer direkte proklamering av sannhet. Du vil oppdage at ved å lindre fysisk nød, så vil du få mulighet til å lindre åndelig nød. Og sier det rett ut, det vil skje. Men fokus skal ikke være på at vi på død og liv skal forkynne til dem. Det kommer liksom automatisk veldig mange ganger. Ja, rett og slett bare, altså som å si, vår oppgave er ikke å fjerne lidelse i verden. Vi skal ikke hjelpe alle lidende. Og vi vil aldri klare å gjøre verden noe sånn fantastisk paradis. Våre kallsmanatister er ikke å fjerne lidelse i verden. Våre kallsmanatister, som Jesu etterfølgere, er å lindre nød og gjøre noe med den lidelsen i det området vi er i lokalmiljøet vårt, familien vår, i omkretsen vår, blant kollegaene våre, de som bor i gata, de som bor i nabolaget, de som bor i kvartalet, kirke våre store. Det er der vi skal ha en impact, for det er der vi er. Og vi skal ikke ha ambisjon om at vi til slutt skal ha fjernet og lagd et paradis på jord, for det kommer ikke til å skje. Men Jesus vil at vi skal finne mennesker som trenger hjelp overalt. Det er der vi er til enhver tid, og lindre nød. Det er veien vi skal gå. Jeg liker veldig godt denne profetien til White. Jeg ønsker å fortelle deg at snart så skal det ikke gjøres noe annen type misjonsarbeid, bortsett fra helsemisjonsarbeid. Jeg husker første gang jeg leste sitatet, så leste jeg den der sitatsamlingen «Det skal skje de siste dager», med masse sånne endetidsprofetier. Så bladde jeg opp og så leste jeg, snart kommer det en tid da det ikke skal gjøres noe annen type misjonsarbeid, bortsett fra helsemisjonsarbeid. Og så husker jeg satt og tenkte på tydelig for mitt stille sinn, det kommer så mye forfølgelse. Du får ikke lov å forkynne lenger. Så den eneste måten du kommer til å kunne påvirke verden på, er via helsemisjonsarbeid. Så min tanke var at det den profetien betyr, det er at det kommer til å bli så vanskelig å gjøre andre ting, at til slutt så det eneste vi kan gjøre, er helsemisjonsarbeid. Det er helt vanvittig feil tolkning av det sitatet. Når du leser det i sammenheng, den artikkelen det står i, så det å si det at når vi begynner å gjøre skikkelig helsemisjonsarbeid, så er det så bra at vi ikke har lyst til å gjøre noe annet. Så er det noe forskjellig. Det skal skje de siste dager. Utdraget fikk det virkelig som at den mørkeste perioden på jord, det eneste måten vi fikk lov å lindre nød på var å hjelpe folk med helsa. Men det er egentlig noe jeg sier at når vi oppdager sann type helsemisjonsarbeid, så er det det praktiske arbeidet for å hjelpe mennesker, uansett hvordan du gjør det. Det er noe sin definisjon av helsemisjonsarbeid. Veldig vi, når vi gjør det arbeidet som menighet, med helsefagutdannede folk, med pastorer, med lekfolk, med alle menighetsmedlemmer, når vi sammen den type arbeid, så vil det gi så store resultater at vi kan ha lyst til å drive annen type arbeid. Det er ikke mine ord, det er noe jeg sier. Og nå sier jeg
videre. Og kom med sterke ord. Hun sier også her at hun ønsker å fortelle oss at når evangeliets arbeidere, evangelistene, når de ikke samarbeider, eller når det ikke samarbeider mellom de evangeliske arbeiderne og helsemisjonsarbeiderne, når de ikke forent, så blir det plassert på menigheten vår den største ondskap som kan plasseres der. Altså, Lloyd er jo ekspert i å bruke overdrivelse som virkemiddel, men likevel, når hun mener å skrive her, når vår menighet måtte ha gått i 2 retninger, den ene skal bare drive med helse, den andre skal bare forkynne, og man ikke finner ut hvordan det her skal jobbe sammen, da er det den verste ondskap. Tenk deg at helsemisjonsarbeiderne og de evangeliske arbeiderne ikke samarbeider. Det er den verste ondskapen Lloyd kan tenke seg, i den artikkelen i hvert fall. Ja, da vi hopper videre. Her er definisjonen. Definisjonen på helsemisjonsarbeid fra Isaiah 58, fra alle 4 evangelier, fra, jeg har ikke lest alt det Lloyd har skrevet, men fra hennes tekster som helhet. Hva er helsemisjonsarbeid? Hva slags type helsemisjonsarbeid skal vi drive? Jo, alt fra de enkle, humanitære, medmenneskelige handlinger og virksomheter vi gjør lokalt, til helseopplysning og livreddende kirurgi. Alt fra individnivå og systemnivå. Så vidt er det begrepet. Så helsemisjonsarbeid er ikke noe som er reservert for de utdannede folk, eller de ekstra interesserte. Helsemisjonsarbeid er noe alle kristne skal gjøre. Fordi helsemisjonsarbeid er å hjelpe naboen din i nød, som er innvandrer, som ikke får til å kjøpe seg oppvaskmaskin, som vi leste Viola skrive denne uka her i bloggen sin, eller sånn. Eller du har en kompis som sliter med depresjon, som bruker tid med å snakke med og er en kompis for, eller de som har for lite penger, som bare trenger en lille ekstra for å kunne spise sunt, eller de som bare trenger hjelp til å passe unger fordi at de er helt utslett. Altså, det er helsemisjonsarbeid, og i Guds øyne så er det gull verdt. Det er like mye verdt, og kanskje mer verdt enn den største og mektigste forkynnelsen av talerstolen. Evangeliets høyre hånd kalte en white helsemisjonsarbeid. Og når jeg ser hvor langt hun strekker det begrepet, helsemisjonsarbeid, så skjønner jeg hvordan det kan være evangeliets høyre hånd. Det er et fantastisk type arbeid. Og egentlig så er helsemisjonsarbeid det var det Jesus gjorde hver dag. Det er helsemisjonsarbeid. Jeg likte veldig godt det Peter Levis sa i går om de 3 fundamentene i helsemisjonsarbeidet. Bibelbaserte prinsipper, vi skal følge åpenbaringen vi har fått gjennom Ellen White, og evidensbasert behandling og undervisning. De 3 skal prege det praktiske arbeidet i kirka vår. Og hvem trenger vi med oss i prosjektet for å få det til? Vi må alle. Vi må ha legfolket, vi må ha pastorene, vi må ha de medisinske utdannede. En gruppe kan ikke jobbe dem alene, vi må ha hele menigheten for å få det til. Og det må være sin oppgave. Akkurat som kroppen har flere lemmer, så vil det praktiske arbeidet i menigheten ha forskjellige oppgaver som forskjellige folk har forskjellig kompetanse og utrustning til å utføre. Vi trenger de profesjonelle til å lede an i evidensbasert medisin og type behandling og kvalitetssikring. Vi trenger pastor og menighetsledere for det åndelige, for lederskapet, for hele pakka. Vi trenger legfolkene som er spesielt opplært og trent til å drive helsegreier i prosjektene våre. Vi trenger alle menighetsmedlemmene. Og det er det som jeg føler som jeg leser, derfor jeg tok med Kellogg i det her. For det er Kelloggs store hjertesukk. Hvorfor får jeg ikke med meg hele menigheten? Hvorfor er det ingen som vil være med å lage barnehjem? Hvorfor vil ikke folk det her? Hvorfor vil bare de evangeliske drive og forkynne? Og så står han i leina der med de ansatte på kurbadet og gjør sitt. Altså, det var den store sorgen. Hun følte sorg for det også. De fikk aldri til det gode samarbeidet i begynnelsen. Det virker som at vi aldri kom helt riktig i gang som enighet. Det var så tidlig at det gikk feil. Og hvor har vi endt i dag med helsemisjonsarbeid? Jo, det er de store institusjonene våre. Og de veldig få interesserte. Og selvfølgelig mange mener jo, det er mye gode prosjekter. Vi har hørt om flere denne helgen, og det er enda mange gode prosjekter. Det er mange som driver det praktisk gode arbeidet i menigheten. Veldig mye bra som skjer. Men som menighet, som organisasjon, som kirke, som lokalmenighet, som menighetsstyre, så er det på en måte ikke der fokuset alltid har vært. Og det er det som er litt tematikken her i talen.
Hvordan skal vi åpenbare Kristus, spør Ellen White. Jeg vet ikke om noe bedre måte enn helsemisjonsarbeidet. In connection with, sammen med ministry. Altså det evangeliske arbeidet, forkynnelsen. Det finnes ingen bedre måte å åpenbare Kristus enn de her to greinene sammen. Det det som veien til å gå. Det Jesus ønsker at Adventistkirken skal drive på med. Så sier et annet sted at evangelisk arbeid som har suksess kan gjøres sammen med helsemisjonsarbeid. Det mens de her to grenene forent, at vi kan forvente å samle mest dyrebar frukt for Herren. Så Ellen White og Gud lover oss de største resultatene når vi gjør riktig helsemisjonsarbeid sammen med menigheten sitt øvrige arbeid. Dette sitatet brukte jeg helt i begynnelsen, og nå skal vi avslutte på det som bare wow. Dette arbeidet som kirkene har latt være ugjort så langt, sier Ellen White. Og menighetene kan ikke ha framgang før man begynner å ta tak i det arbeidet skikkelig. Og så fortsetter det sitatet. Og det leste jeg ikke i stad, men det slutten på det sitatet, neste setning som mest kraftfull. Hva skjer når det ikke lenger utelatt eller latt være ugjort? Jo, da vil Guds engler samarbeide med menneskelige ressurser, og det vil bli innviet et religiøst system for å lindre nød og lidelse hos mennesker. Fysisk, mental og moralsk lidelse. Ellen White sier at vår menighet skal lage et religiøst system. Det skal organiseres på høyt plan. Det skal ikke bare være noe tilfeldig vi gjør. Det skal det også være i vår hverdag som privatpersoner. Men som menighet skal vi opprette et religiøst system som skal innvies for å lindre nøden til mennesker rundt oss. Fysisk, mental og moralsk nød. Hva slags system det? Jeg aner ikke. Og det som er så gøy å snakke om det, at jeg har masse visjoner og tanker og en drøm om at dette må skje. Men jeg aner ikke hvordan dette religiøse systemet ser ut. Williams har nevnt masse forslag, og jeg tror Peter Landry som snakker om det, comprehensive medical missionary work, eller hvordan han uttrykte det. Altså det helhetlige. Vi begynner å nærme oss. Jeg tror virkelig at det det snakker om. Jeg aner ikke hvordan det kommer til å se ut. Men jeg vet at vår menighet nødt til å få laget det systemet snart. Og det kommer til å bli vakkert. Og det kommer til å samle masse dyrebar frukt. Så jeg har lyst til at de som menighet skal være initiativtagere og drivkraft for å hjelpe menigheten vår lokalt, union, distriktene, få i gang et sånt system i menigheten. Religiøst system som arbeider systematisk og organisert for å lindre nød på alle nivåer av det som helsemisjonsarbeid. Så det spennende å se hvordan det kommer til å bli. Det ikke tvil om at det kommer til å skje. Spørsmålet når, og hvor, og hvem som får være med. Og det som i hvert fall sant at når det skjer, så kommer det til å skje store ting. Vekkelse og senere i den bakken. Jeg skal ikke love for mye. Men jo, egentlig skal jeg det. For det det som står. Nå det som skal trigge den store seneregnende vekkelsen vi har snakket om i 160 år. Det kommer ikke til å komme for at vi sitter på kammers og ber. Bønn skal være med i det. Men det når vi stiller oss til disposisjon og går på den veien Gud har utvalgt for oss, som veldig klart åpenbart med Ellen White. Når vi finner ut hva det tilsvarer i 2017 og begynner å gå på den veien, så vil vekkelse være et faktum. Det bare skjer. Det jeg overbevist om. Alt i Bibelen snakker om det. Spesielt åpenbaringen. Og jeg har lyst til å være med på det. Og jeg har lyst til at alle dere skal være med på det. Alle helsearbeidere i Norge skal være med i Saha og jobbe for det her. Og alle meningsmedlemmer. Jeg gleder meg til å se. Og jeg gleder meg til den dagen når du spør folk i Norge, hvem har du hørt om søndagsadventistene? Ja, det dem som spiser soyapølse alle lørdag. Nei. Hvem søndagsadventistene? Det de mennesker som bare brenner for å hjelpe mennesker. De møter overalt. Det omdømmet drømmer jeg for vår menighet. Ja, vi kan ta det her. Siste. 58. kapittel i Isaiah. Inneholder sannheten for vår tid. Gode, gamle adventistuttrykk. Noen får frysninger, noen blir glad. 58. kapittel i Isaiah inneholder sannheten for vår tid.
Det det vi snakker om i dag. Her ser vi hvordan helsemisjonsarbeidet og det evangeliske arbeidet bundet sammen i det budskapet gis ut i hele verden. På de som holder sabbaten, så det lagt et ansvar om å utføre denne type arbeid, veldedig, velgjørende arbeid. Helsemisjonsarbeid bundet sammen med det evangeliske budskapet og forseglet med Guds seil. Det vi snakker om denne helga, det arbeidet Gud ønsker for menigheter i Norge og hele verden nå. Nå hadde vi egentlig planlagt at vi skulle ha sånn brainstorming rundt bordene og sånt. Men vi hadde møtt på kammerset. Vi har kommet frem til at det sent. Ikke for meg da, jeg et sånn super-B-menneske, men for alle de andre A-menneskene her. Så tenker jeg at å begynne nå med en skikkelig runde med sånn snakking om bordene, det kanskje ikke det som gir mest. Det vi derimot skal gjøre, for jeg vet at mange har lyst til å ha sånne spørsmål-svar-greie. I morgen så skal vi gjøre det. Da skal vi først snakke sammen litt rundt på bordene, og så skal vi stille spørsmål opp hit mot 4 personer som sitter der, talerne våre. Og så dere som føler at det har blitt forsømt i dag, det beklager vi. Tidsrammer og sånt i programmet ikke alltid like lett å forutse og holde, så det har dessverre forsvunnet, men det kommer. Vi skal straks få litt musikk, jeg vil si noe mer, men før vi gjør det mer, så la oss bare be sammen, som egentlig blir gjort før vi startet. Torben sa det jeg skulle før vi startet, og det glemte, så beklager. La oss be sammen. Kjære far, takk for at vi har fått lov til å møtes her i Oslo den helga her. Folk fra hele landet, fra andre land. Folk som drømmer og brenner for det samme, som ønsker noe med menigheter, og som har tro på det med helsemisjonsarbeid. Du har inspirert oss masse i helga, for det takker vi deg for. Du har gitt oss gode ideer, du har gitt oss entusiasme, og vi brenner alle for å se store ting skje. Vi brenner for å se menneskelig bli påvirket. Vi brenner for å dele det lyset vi har med andre. Og vi trenger hjelp for å gjøre det på best mulig måte, sånn at flest mulig kan se hvem du er. Og for vi ønsker ikke å bli berømt i verden for noe som helst, at vi har lyst til å bli stolt og fornøyd med det arbeidet vi gjør, men vi ønsker at verden skal bli kjent med hvem du er. Og du har åpenbart for oss den optimale måten, metoden å gjøre det her på, det via helsemisjonsarbeid. Hjelp oss å fortsette å forstå det konseptet dypere og dypere. Hjelp oss å finne ut hvordan vi kan bidra. Hjelp oss å bygge opp en sterk forening i Norge som støtter menigheten, som en ressurs, som gjør dette arbeidet håndterlig og enkelt for lokalmenigheten. Hjelp oss å bli mennesker og menigheter som virkelig gjør en forskjell der vi er. La mennesker der ute få se den kjærligheten du har til oss, og som du igjen har gitt til oss. Hjelp oss å dele den. Jeg ber far om at du fyller oss med din ånd, at du tilgir oss som person og som kirke for svakhetene våre, det vi har gjort som vi ikke burde gjort, og det vi har latt være å gjøre som vi burde gjort. Vi takker deg for din nåd som dekker til alt som gir oss stadig nye sjanser. Hjelp oss å være frimodige, ikke full av skam eller dårlig samvittighet, men gå frem i tro, full visshet om at du har bruk for hver og en av oss, at du har planer for oss, og at din velsignelse og godhet skal nå mennesker der ute i verden gjennom oss for et privilegium. Vi takker deg for dine gaver som du har gitt, de du kommer til å gi. Velsign kvelden videre. I Jesu navn. Amen.